Tabarnak. Hei og velkommen til Knaggen sin juleøltest 2017 her i Volda på vakre, sure Sunnmøre. Vi har samlet oss et godt knippe panelister, smakere, testere, og vi skal teste en del ulike juleøltyper, slik at du slipper å bare kan kjøpe det beste. Fuck it. Okay. Ringnes juleøl, tror du, Martin? Ja. Etiketten først. Etiketten, det er jo sikkert som en Ringnesøl pils som noen har malt rød og hevet noen hvite flekker på et par juletrebunn. Det er litt sånn, det er her skal det være jul, men det er ikke så jævlig, det er så jævlig oppfinnsomt. Det er ikke lov å si kaste hvite flekker på. Det er litt tabpils. Litt sånn dårlig søndag, ølbokset står åpne fra dagen før. Ja. Men du har hatt dårlig lørdag, dårlig fredag, dårlig tisdag. Det lukter av faen om å rinke i dag. Smaker bedre enn lukta. Absolutt. Mm. Det er veldig søt øl, veldig enkel, lettrikkelig øl med lite smak, men smaker bedre. Mm. Så på en skala fra 1-100? 20. Jeg strekker meg til 41. Oi! Møylighetene utrykker deg. Dette er noe man ikke legger merke til. Det er Ås. Jule. Ja, kan jeg erkjenne at jeg er et fan av Ås vanligvis? Nei. Det er lov. Det er lov. Det er lov. Ja. For det er jeg. Jeg serverer deg dette her. Takk. Så. Skål. Skål. Fin start. Absolutt. Inte kanskje den mest ekstreme juleølen? Det er det ikke. Nå er jo jeg litt innabillig med at jeg er fra Drammen. Som du sier der, vi drikker Ås og pisser Ringnes. Og det kan man jo si at det kunne vært noe det forrige gang. Det kunne vært noe som kunne kommet ut etter grunnen det her. Den pisser på Ringnes? Ja, det gjør den. Men den har en sånn åssyrlighet som jeg tycker de måste ha. Ja, den, litt for mye. Den hadde, ja, jeg tror ikke at den har vært noe problem å drikke på jul. Nei, det er godt bra. Så da gir vi? 60. Jeg gir 75. Hansa julebrygg, den lilla, det advent, det koselig. Det koselig. Advent, ja, nesten det beste. Ja. Og for, hvertfall sånn, før vi... Det oppbyggingen. Ja, det sant. Skal vi skåle? Skal vi ta en sånn trappe? Ja, ok, kan prøve. Spesielt smaker det. Ja, altså, se for deg at jeg har tatt den. Jeg får den akkurat som den vanlige Hansa-øl, som de har lagt liksom helt litt sojasaus inn i. Ja. Ja, for det er... Ja, ta det bildet. Ja, skjønner du. Og det er litt... Den smaker... Til og med er jo der. Den smaker altså, litt som den vanlige Hansa-ølen når du sier det. Den har jo en veldig sånn sterk smaksprofil. Den har det. Så da, jeg tror det er liksom, hvis du liker den, så liker du den. Det er sant. Men hvis du... Ikke liker den, så... Nei, det er sant. Ja, men likevel så synes jeg at... Jeg føler at det er en veldig tydelig smak på den. Men likevel så er den ikke smakende overrødt. Den... Ja. Hva skal vi... Hva gir vi? Jeg er veldig usikker. Den er sånn midt på treet for min del, da. Fordi at den er grei å drikke, men for meg så gir den ikke noe mye. Nei. Så jeg tenker jeg gir den... 48, kanskje? Ja, ja, jeg tenkte sånn 55. Ja, da er du litt mer glad enn meg, da. Ja, det kan jeg gjøre. Hører litt. Det der er Christmas pudding, på en måte. Jeg vet noe om alle har etter engelsk Christmas pudding. Men det er... Ja. Ja. Dette er dessertøl. Dette er tung dessertøl med kraftig, kraftig sukkerprofil. Kraftig kryddeprofil. Hansa juleøl. Hansa juleøl, altså, ja. Det blir spennende. Ja, burde jo klinge bra for meg som er fra Bergen. Ja. Får vi se da. Nei, takk. Fint på farge.
ser ut som Lillehammer julebrus. Ja, det er en god julebrus. Ja, og så er den jo rau og fin i boksen. Ja, det er så der du fra, yes. Rau og litt gull i boksen. Mm. Så det blir spennende, så lukter øl. Lukter øl. Ikke så kraftig lukt, men det er spesielt lukt. Det var ikke så mye smak der, da. Du, det er ikke... Hvis vi hadde hatt sånn blindfold, så vet jeg ikke om jeg hadde klart å skille juleøl fra pilsen. Det hadde ikke jeg hansa. Det var ikke noe spesielt, men... Nei, hadde jeg ikke. Og en juleøl bør vel ha en litt spesiell smak. Ja, tenker jeg. Nei, jeg tror det blir en 30 jeg har 100. Ja. Jeg ga... Ringene sin 35. Og tenker at denne her faktisk ligger litt i den nå, så jeg hopper ned på 30. 30, jeg også. Ja. Ja, godt. Ja, det er godt. Ja, sjo. Jeg er sånn, ja. Ja, men kompis. Du, jeg har herpes. Ja. Jeg har herpes. Du har herpes, ja. Røros, Oddvar. Det er jo dine heimfakter. Det er mine heimfakter, ja. Vi har tre hele typer derfra. Den første er en golden ale. God jul, med øl lagret på eikfat. Ifølge deg lagret også på fat som du tidligere har vært kvitt på. Ja. Vi prøver oss. Ja. Og jo da, dette her er godt fri. Dette her er sjelslivet mitt blir bedre av dette. Ja. Og så er jeg veldig glad i etiketten, for det står en god historie da, med stemning, og det setter stemningen til julen. Ikke nødvendigvis enig i at det er så veldig juleøl. Nei, ikke veldig. Nei. For meg så, jeg slenger meg på 70-tallet en plass. Ja. 77. Ja, jeg tror jeg har 70-tallet jeg har på. Slik lavere enn deg, 74 tror jeg. Ja. Prøver å skåne her. Ja. Skål. Skål. Men måtte jo teste den. Da er det øl. Ja, kan du si. Type Røros, type Amber Ale. Vil du ha æren, Peder? Ja, det er det. Oi! Her var det litt spennende lukter. Det lukter juleøl, nellikspiker. Litt ingefær. Ingefær og gløgg. Det er gode forutsetninger. Oi! Og salt. Jeg smakte blanding av salo og gløgg. Og sånn med det, når du er litt syk, så jeg lager gjerne en te med litt sånn ingefær og... Ja. Ja, den har vært... Jeg vet ikke helt om jeg liker den eller ikke. Her er det noe som kombinerer både julegaver og julemiddag og juledrikken i en og samme. Ja. Den bare rører det sammen og lager en gang leskende drikk. Jeg gir den en 52. Så jeg liker den litt bedre enn ikke liker den i det hele tatt. Ja. Ja. 54, sier jeg faktisk. Ja, det er bra. Da havner vi på godt over 100 da, så det er jo hyggelig det. Ja, ja. Da er det dags for Røros. Ja. Mørkt lager. Ja. Vi kjør. Den er jo litt sterkere, er den ikke det? Ja da. Den här är mindre söt, mer balanserad, mindre socker. Mm. Smakar lite bark, kanske? Mer trä. Så den här är nog bryggad på gran från Røros. Men vad tycker du om julegenskaperna? Det är inte så mycket jul i den. Men det, nei, den kunne. Men det var ganske god på smak, men det er ikke mye... Du får ikke julestemninga, hvis nei. Du ikke leser etiketten da. Er det noen som har lest etiketten her? Den gnistrende hvite snøen knitter under skoene dine. Kulla napper deg i kinnet.
Skorsteinsrøyken fra de fargerike trehusene snor seg i tynne spiraler opp mot den isblå himmelen. Kjerkegata er pyntet til fest, og kirkeklokka i Bergstaden syr ringer inn til høytid. Bjelleklang fra kanefarten varsler om at gjestene er på vei, og inne på kjøkkenet dufter det varmt av jul. Og nå kan du lukke øynene og så tenke på det, så smaker det. Hei, pappa. Ja, nå blir det jul. Ja. God jul, da. God jul. Av 100? 51. Jeg vil si av 160. Endelig litt 160. Ja. 160. Ja. Vet dere den der leken som det er sånne jelly beans? Ja. Jelly beans, hvor noen smaker godt og noen smaker vondt. Mm-hmm. Hvis man tar alle de sammen, legger de opp i en faris, rister, drikker, får du det her. Vet dere den der Harry Potter? Ja. Slogan, Julia. Trørsta. Nettopp. Sunnmørs jul. Skjønker deg. Espen, skjønker deg. Hva forventninger har du til et sunnmørsk juleøl? Lade. Lada. Lade. Ja. Bakgrunnen av folkeslaget. Ja. Som også er under middels. Så hvis du skjønner. Det går om det. Sunnmøringer er veldig fine folk. Sier jeg. Lager de godt øl derimot? Ja! Det var ikke så halvgjert det her, altså det må jeg si. Det kan jeg like. Bri? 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 Ja, er det det jeg skjønner langt bak i gaden? Kanskje er det? Vanskelig jo. Men det her var absolutt bedre enn folkeslaget, det må jeg si. Bedre enn? Folkeslaget. Det er fordi tolket som dere vil. Utifra 100, så må jeg nok gi denne her en 74, altså. Oi, det er det. Ja, jeg strekker meg litt over det, da. Hva tenker du? Jeg er litt kaldere. Jeg er litt varmere mot folkeslaget. Jeg er litt kaldere mot ånden, så er jeg 68. 68. Mm. Absolutt anbefalt. Men jeg føler at dette er mer julebrygg, julete, enn hva Rignes var, selv om jeg ikke var helt min. Da skal vi teste en ny fra Slogen. Den heter Sunnmørsøl, den selges på Polet. Hvor mange prosent har den, Håkon? 6 blank. Dette er jo veldig bra. Dette er jo veldig bra. Værsgo. Oi. Her skommer det helt over. Her skommer det i overgang. Men det går bra, og det faller. Ja, det er jo smaker, da. Det er smak, og den smaken er ikke så verdt, altså. Men om det er såkalt julesmak, det er jo en annen. Ja, det er nesten ikke helt enig. Altså, det er ikke det. Nei, altså, det er jo, den er jo god på smak og alt sånn. Julesmak. Ikke noe særlig julesmak. Så selv om det er brygget på toppen av et fjell, så... Ja, så tror jeg det blir en 39, altså. Ja, jeg vet ikke, altså... Og så må jeg si at før vi begynte akkurat den seansen her, så det skjøgget litt av den, og det var ikke noe særlig godt. Nei. Det var nesten sånn, det var nesten fælt. For du skal ikke få mye av den her. Det er jo greit å ha noe øl du kan få i deg en del også, da. Ja. Men kanskje du, med sånn sett så kan du starte med slik, eller så kan du heller fortsette med en øl som er rett å få i seg. 39. 42. Vi er tilbake, og vi skal ta Skinn sin julefred! Skinn julefred. Etikett, Messi? Jeg er veldig glad i etiketten. Mm. Fordi at det er en så god Ivar Aasen, Henrik Ibsen-aktig julenisse. Ja, ja, ja. Og det er på en måte det eneste som har fremkalt noe annet, eller så har vist noe annet enn snø. Ja. Og det synes jeg er veldig koselig. Og litt bjeller, og det er litt forskjellige farger her. Mm. Både lilla, gul og rød. Og dette er den eneste eksempelet så langt, der et menneske faktisk drikker produktet. Ja. Mm. Så da kan vi være sikre på at det er bra. Ja. Vi prøver! Mm. God farge. God farge. Oi, oi, oi. Litt løs i snippen på tuta her. Ok. Men,
God lukt. Jeg smakte meg en gang. Ja. Klart du styrer meg. Mm. Kaffe? Kaffe? Mm. Lakris. Den var veldig sånn fyldig i smak. Mye som skjer. Veldig busy. Ja, veldig busy. Veldig busy. Jeg er fan, altså. Dette tror jeg faktisk er... Det er topp så langt, for min, for min del. Nei, ja. Og jeg liker det kaffe engang, og dette er... Dette kan du virkelig se for deg at du sitter der med... du sitter fang til julenissen. Ja. Og julenissen bare sier, du, jeg kan en feil smak av den her. Og du er redd for at han skal ta ut tissen sin. Men så tar han fram den her, og du bare, åh, jule er redda. Ja. Jo, men dette er liksom en juleøl jeg kan se for meg på en måte kose meg med. Jeg kunne ikke ha chugget den på noen måte, men det er en veldig koseøl. En veldig koselig smak, veldig mye koselige krydder, veldig sånn... Jeg ser for meg foran peisen. Peis, grevinne og hovmester. Godt pledd. Ja, mamma som skriker til meg når hun driver og pynter juletreet for at hun er sur for at jeg ikke hjelper til. Men så er jeg bare, morsan, jeg drikker julefred. Julefreden har senket seg over meg. Hva vil du si at du vil gi denne rømmen? Jeg tror faktisk det går opp på 8. Jeg er på 89. Skål. Den går ifra julefred som var brygget for passe spesielt godt til den salta og tørka julmaten som ble servert på Vestlandet, til noe som er litt mer lyst. Solsnu. Vi skal nå teste solsnu. Kinn bryggeri. Vi... Det er lite rök her for noen som ser det. Det lukter som noe forstandlig, ikke så mye. Från flasken. Her likte jeg. Det her er kanskje den 43. juleølen jeg drikker. 43? Jeg tror ikke det er det, altså. Og det er... Nummer 11, bare. Det er de der jævla julekrydderne. Det er kanel, og det er julefeller. Og det er lakris. Ingefær er fantastisk. Og brød, og alt det der. Den har det den skal. Vet du hva? Jeg tykker faktisk at trots at man kjenner av at det her er nummer 11. Så kjenner man at det er jul. Ja, bra. Og den her synes jeg var meget god, altså. Med en god smak. Har du en karakter? Från 0 till, till 100. Den har ju allt den ska ha. 100! Nei, er det sant? Jeg er ikke så gærlig, altså, men jeg er enig i at den er god, så jeg tror jeg legger meg på 80. Skål. 80. Skål. Har vi prisen på denne? Fenalår på boks. Det er fenalår med syra. Ja. Og sprit i. Her har vi... Thomas Messe. Kim Bryggeri. Ja. Det skal vi smake på nå. Ja. Federn. Og det er dagens siste øl i testen. Det er det. Og dagens og sterkeste øl i testen. Det er det. Det er det også. Prøv det. Skål. Skål. Lukter litt. Nellik. Ribbefett. Baconsvor. Pastaskruer. Akkevitt. Og banan. Og banan. Banan tror jeg det er. Litt geitemelk. Nellik. Rosmarin. Dengufeber. Og apelsinjus. Og apelsinjus. Det er mye. Det er spennstig sammensetning. Er litt av 61 år? Ja, nei, jeg er 62. Jeg er 62, ja. 322 da. 63. 103. 125, da. Det er ikke hyggelig. Det er hyggelig. 125 poeng av 100. Ja. Det er bra. Enig. Skål, da. God jul. Da gir vi applaus. Til Skinn Bryggeri. Skinn Bryggeri! Skinn Bryggeri! Skinn Bryggeri!
Og skyt! Og fra en sofa i Heltebøen i Volda så ønsker vi alle sammen god jul!